27 regnværsdager i løpet av hele året. Ja, ja, men det stod ikke noe om at alle sammen kom etter hverandre, da. Og mamma, han som du drev og kjeftet på i ankomsthallen her, hvor kjente du han fra? Ingen steder fra. Du, det var tolleren. Viva España! Og du er alt for gammel for sånne spanske kjærlighetsaffærer. Du er bare misundelig, du, mamma. Og du, du var alt for ung til sånne jenter, unge jenter. Jeg så nok at du hadde tøyt til tatt av han, skjønner du? Han var sikkert kriminell. Han var enkemann. Han var ute til penga dine. Hvilke penger da? Hvilke penger? Jeg med Sunne. Åh, på denne ekkelesbanen, Julen, han så ikke ut i måneskinn. On this night, in a million nights, let me take you to heaven's door. Molto bene, grazie, signorita, per di simpatica beskrivning. Ah, godt, da, mamma. Julia! Bestissimo! Oh! Slutt nå med det der griseriet, da. Du, vi har ikke råd til å brøte en til. Åh, oh, Carmen, sitta, signorita. Penga, inga problemos. Men om jeg ikke kan stanna, så måste jeg tyvärr... Ja, men dette her blir jo et spørsmål om moral. Moral? Ja, hva ville dere ha sagt om jeg, deres egen mor, plutselig pakket kofferten og bare forsvant? Men bella donna, signorita. Hæ? Jeg skulle aldri ville ha lämnat mina barn. Bambino! Skal vi starte feriekoloni? No, senorita, vi starta ristorante. Nåde deg om dette ikke går, altså. Don't worry, vi er kjappi. Hysj, jeg tror det kommer en gjest, ja. Hva sa jeg? Joho! Joho. Kan jeg få erbjuda deg et lite bord? Nei, mange takk. Jeg har så mye møbler, ser du så. Ja, spør om du skal ha noe å spise, da, vet du. Sånn, her. Ja, har dere flakkfyrsten? Vi driver da ikke noe gatekjøkken. Ah, senorita, kan jeg få erbjuda deg et lite bord her borta? Ja, men jeg skulle ha... Ja, jeg kan omgjøre de sämsta råvaror til de herligste retter. Hva skal jeg servera? Ville. Oh, så duktig er jeg nok tyvärr ikke. Dessutom er det her en liten fiskrestaurant. Hva betyr det der? Bucci de la pesca. Bucci de la pesca. Jeg har ikke perling, men jeg kan sjekke med hun. Vilje er tyvärr litt upptagen. Han spiller chess med sin flickvän. Flickvän? Ja, just. Vänta, jag hämtar. Ja, du säger att det betyder fiskeboller i vit saus. Oh, ja, det var ju inte vidare exotiskt. Nej. Nej, så hun sa att jag kanske skulle anbefala en fiskesuppa, för den var lite mer sån erotisk. Oh, erotisk. Jeg tar et glass hvitvin til den, jeg. Ja, vel. Et glass hvitvin, det er bare at da, det er greit. Jeg må bare beine ned i postkassa og sjekke om vi har fått skjenkebevilgning først. Men det går jo kjempegreit. Bestis? Si? En fiskesuppe til Joho. Vengå. Voilà. Par favor. Oh, gracias. Hei, Charlotte, jeg hadde helt glemt sjakkavtalen vår, se. Ja, du er jo så opptatt av din nye flikkvenn. Charlotte, du er den flinkeste sjakkspilleren jeg vet om. Juliana! Juliana! Neverfina! A fambinos, always worry never shabby. Kan noen fortelle meg hva denne... kjempeantrekotten gjør oppe i min fiskesuppe. Asje, Nora, kanskje jeg kan få erbjude deg en liten flamberet fiskpinn. Mamma? Mamma, se her hva jeg fant i postkassa. Masse ubetalte regninger, og så er det vår adresse på alle sammen. Det er forskjellige navn. Pedro Pascani, Miguel Bardo, Moro, Juan, Bredini, Roberto Mugano.
Chappie. Vil du ha forretten? Dette blokket vår på TV. Det han får retten lyder det fra disse kvinnene som alle blitt svindlet for betydelige pengebeløp av den spanske storsvindleren Giorgos Bettino. Også kalt mann med de mange navn i følge kilder befinner han seg i bygningen bak oss, og nå forlanger kvinnene at norske myndigheter reagerer så ikke enda flere blir lurt. Don't worry, be happy, eh? Si! Donde está la muerte? Ah, det min pappa. Han ligger for døden. Og det han ikke alene om. Charlotte? Charlotte? Vil du trene litt judo igjen? Pappa sier at praksis den beste måten å praktisere sine kunnskaper på. Akkurat. Her sparingspartneren din. Mamma, hva skal vi ha til middag? Stekt spanjol med blomkål. Dessert? Da blir det tilslørte bangkok med karamels.